Det er så sykt å endelig være her. Nå er jeg back in it. Dette blir så sykt gøy. De fleste tror nok at jeg liker mye plastikk, fantastisk, masse greier og sånn. Men sannheten er at jeg har begynt å tenke litt miljøbevisst. Og nå går jeg bare for naturlige jenter. Det damene digger mest med Mario er min utstråling, smilet mitt og at jeg har et lite glimt i øyet. I sengen så gir jeg meg selv et terningkast 6+, og grunnen for det er at jeg begynner å liksom kysse litt på halsen, går litt nedover, og så kommer du ned til klitten eller diamanten eller slott eller hva du kaller det, og der må du være en 10 minutters tid, så går du inn, og så er det faen meg julaften. Det å komme inn som joker er egentlig jævlig deilig. Men det er ingenting som bedre å komme med en jævlig deilig dame i tillegg, så det er bare vinn-vinn. Vil du se mer av oss? Klikk her for å se hele episoden på Dplay. Vi skal lage TV dere sent blir å glemme. Jeg lover deg. Se neste episode først på Dplay. Dplay! Sjekk oss ut på YouTube. Trykk her. X on the Beach, Norge. På Dplay!